Når vi har trent litt volley og har en partner som Fredrik Lovén å trene med, og han skal trene litt forhånd og backhand, så er det fint å trene på denne måten her, hvor jeg spiller bare forhånd volley, han spiller forhånd eller backhand, nærmenett og så gradvis bakover. En fin måte å trene på. Jeg spiller volley, jeg holder den opp her. Fredrik har en målområde, det er racketen min. Og det første jeg gjør er å bare så vidt å verne av ballen, styre ballen til forhånd hans, og så etter hvert når han får til det, så kan han si, gå litt lenger bakover, og nå spiller jeg litt lenger volley. Du ser hva jeg gjør, omtrent det samme. Nå går ballen litt lenger fra meg. Og så kan han da si, ok, så hvordan går dette helt bakfra? Og så kan han gå lenger og lenger bak. Og han spiller fortsatt etter racketen min. Og på denne måten ser jeg hvordan ballen går. Han er en god spiller, jeg står her, spiller volley. Han sikter etter racketen min. Og på denne måten her får jeg en kjempefin trening.